Velkommen til ATV. Først i kveld så skal vi få det kulturelle alibi med Endre Sandnes som programleder. Hei og velkommen til det kulturelle alibi. I dag skal vi presentere en keramiker som i en årrekke var sentral i en keramisk produksjon i området. Ragnar Grimsruds navn er ikke så kjent for menigmann, men når en ser noen av arbeidene hans, vil nok mange nikke gjenkjenne på hodet og finne ut at de har hatt disse kjøkkenskapene og i bruk i en årrekke. Så vær så god, Ragnar Grimsrud og hans produksjon. Ragnar Grimsrud var en sentral person i utviklingen av produkter ved flere av distriktets bedrifter i tiden han virket. Han sto som keramiker og formgiver for en mange års innsats innen den keramiske industrien i distriktet. Ragnar Grimsrud ble født i Drammen i 1902, og etter en periode som kan betegnes som autodidakt, kom han i 1924 inn på Statens kunst- og håndverksskole. Og etter inspirasjon i en venns arbeide åpnet han i 1925 eget verksted i Minnesund. Hans arbeider kom til å bli eksponert gjennom foreningen Brukskunsts utstillinger. Hans debut som keramiker skjedde i 1927 ved Brukskunsts utstilling av glass i keramikk i Kunstindustrimuseet i Oslo. På landsutstillingen i 1928 deltok Ragnar Grimsrud med blant annet dette fatet. Grimsrud framstod blant verkstedskeramikerne som den mest interessante ifølge samtidens ledende kritikere. Og dette fatet ble av fagfolk plassert blant utstillingens beste arbeider. Dekoren var blåst fast ved hjelp av sjablonger. Fatet ble gitt som en gave til Kunstindustrimuseet i Oslo og er et godt eksempel på tidlig fase i funksjonalismens historie i Norge. I 1928 tiltredde Grimsrud sin nye stilling som keramiker ved Graverens telgeverk. Hans første arbeider er preget av Art Deco's klare arkitektoniske former. Og stiluttrykket som han viste på landsutstillingen i Bergen 1928, fortsatte han å utvikle på Graveren. Et askebeger fra 1929 har en stilisert blomst som hovedmotiv. Denne er et eksempel på Grimsruds flora-dekorer for Graveren. Disse stiliserte blomsterdekorene ble ofte brukt i kombinasjon med og som kontrast til geometriserende motiv. En lampefot fra 1929 har også en form som er typisk for Art Deco-stilen, satt sammen av to ledd ved hjelp av en hulkil. Den diskre dekoren er tilpasset enkelte ledd, lett øverst, kraftigere nederst. Lotteriutstillingen i Håndverkeren i Oslo 1930 markerte et gjennombrudd for Ragnar Grimsrud. Kunstindustrimuseet kjøpte inn denne vasen. Den kan med sin traktformede korpsus, utbrettet munning og to kuleformede hanker representere Graverens nye funksjonalistiske formspråk. Karakteristisk for funksjonalismen er vektleggingen på rene geometriske former. Denne grønnglaserte marmeladekrukken er et eksempel på dette. Glasuren fremhever det enkle geometriske grunnformer. Kunstmuseet i Oslo mottok denne som en gave i 1931. Graverens produksjon i begynnelsen av 1930-årene dekket et vidt spekter fra gartnerpotter til likørsett med karaffel og begre. Mindre skulpturer var en populær sjanger i Graverens produksjon. Barn ble også gjenstand for bedrifters markedsføring. Grimsrud spareelefanter må en kunne si vekt på betydningen av kunst og estetisk utformede omgivelser for den oppvoksende slekt. Høsten 1931 utskrev foreningen Brukskunst en konkurranse om beste form innen en rekke forskjellige materialgrupper. I keramikkgruppen ble det ikke utdelt noen første premie, men Grimsrud ble som den eneste tildelt annen premie for denne vasen.
Samme år presenterte Grimsrud et par nye sjokoladeserviser på en utstilling støttet av Freia. Servisene var bygd opp som en ren oppvisning i sirkulære former med fint avstemmet glasur. Det er ikke tvil om at det var Grimsrud som med sin modernistiske, funksjonalistiske linje la grunnlag for Graverens ry i samtiden. Grimsrud står sentralt som skaper og formidler av modernistisk motiv, material og fargebruk i Graverens produksjon. Kanskje var Grimsruds virke ved Graveren en bekreftelse på nødvendigheten av kunstnerens engasjement i den industrielle produksjonen. Ragnar Grimsrud ble hentet til Egersund fajansefabrikk for å fremme nye ideer i produksjonen. Fabrikkledelsen hadde sannsynligvis lagt merke til en kraftig ekspansjon av Graverens keramikkavdeling. Et av Grimsruds første utkast fra Egersund var en dryppefri skjenkekanne. Ifølge funksjonalismens etikk skulle funksjonen sette sitt preg på produktets form. Egersund Fajanse eier flere eksemplarer av kannen med ulike dekorer. Den ble satt i produksjon med forskjellige dekorer også. Et eksotisk innslag fra Afrikas fauna er denne høye praktvasen med rød korpus og sort fotring. Vasen prydes av hvite vekstdekor med sort-hvitstripede sebraer. Vasen er en oppvisning i funksjonalismens form- og fargebruk. Dette likørsettet med karaffel og små begere ble satt i produksjon i 34. Karaffelen viser et formalt spill av geometriske grunnformer. Den kan kanskje reise innvendinger mot valg av flintgods som materiale, men settet representerer en funksjonsorientert etterstikk. Den rødbrune terrakottafargen leder tankene hen mot antikkens vasekunst. Små plastiske figurer har alltid vært en yndet sjanger ved større keramiske verksted. Grimsruds trekkspiller må ses på som en eksponent for å imøtekomme et populært marked. Modellen Åsa bør fremheves. Den var i salg fra 1937 og fantes da både som kaffe-teservis med melkemugge, buljongkopp, kakefat og eggeglass, og gitt ut i 9 forskjellige håndmate dekorer. Grimsrud fikk i forbindelse med lederskiftet ved Graveren tilbud om en stilling som leder av den keramiske avdeling. Det lar seg neppe påvise noe markant skille mellom Grimsruds første og andre ansettelsesperiode ved Graveren. Til det er tidsskillet for lite, og produksjonen ved fabrikken for ensartet. Allikevel legger en merke til Grimsruds stadig utprøving av lærergodsets kunstneriske muligheter. En kraftig tinnglasert kanne viser funksjonalismens redegjørelse for grep, tut og korpsus som uavhengige, men likevel integrerte. I flere av hans likørflasker er disse elementene smeltet ytterligere sammen til en organisk helhet. Sort og hvit sliplakur brukt direkte på brent lærergods er denne vasen et eksempel på. Den hvite dekoren er påført i form av en spiral, og legg merke til at både form og dekor er betinget av dreieskivens rotasjon. Samme konsept er brukt i denne kannen med kjegleformet korpus. Den er en oppvisning i funksjonalismens bruk av geometriske grunnformer og viser Grimsruds formale mesterskap. Denne står nå i Vestlandske Kunstindustriers Museum. Disse sylinder-kuleformede vasene står som representant for Grimsruds beste arbeidere i lærergods. Denne ble kjøpt inn av Kunstindustrimuseet i Helsinki i Oslo. Dreiesporene i godset vitner om fremstillingsprosessen og gir vasen en stram dekorativ spenst som slik motvirker den tunge rødbrune leiren. Disse vasene og krukkene ble dreid opp på frihånd etter modell.
De har på grunn av det høybredte læregodset en taktil karakter med hard skjerv og rødbrun farge. Selv om de blir utført i forskjellige versjoner med vekslende munningsløsning og glasurstørrelse, og de ses på som varianter over tema, funksjonalismens geometriske formstrukturer. Det kom stadig nye modeller fra Grimsruds hånd, og med denne kjegleformede vasen avslutter vi den første delen i presentasjonen av Ragnar Grimsrud. Vi håper dere hadde glede av denne presentasjonen av Ragnar Grimsruds arbeider. Illustrasjonsbildene ble tatt mens utstillingen sto oppe på Rogaland Kunstnersenter. Det var alt for denne tirsdagen. Vi ses neste tirsdag til samme tid. Ha det bra! Tørketrommel og vaskemaskin for 399, og fri service hele leietiden. Hvor langt kommer du egentlig for 120 kroner i våre dager? Hos bruktbilutleie på Grannesletta får du leiebil i et helt døgn for kun kroner 120, inklusiv 50 kilometer fri kjørelengde. Ring oss på telefon 65 51 76, enten du trenger personbil, stasjonsvogn, varebil eller pick-up. Bruktbilutleie på Grannesletta har åpent til klokken 22. Ring oss telefon 65 51 76. 65 51 76. Juni-underholdning på TV 1000. På veien i Pink Cadillac. You're saving her back, catch me. Clint Eastwood og en nådeløs gjeng forbrytere begge på jakt etter den samme kvinnen. Nosferatu, vampyrens hevn. Klaus Kinski har hovedrollen som den onde grev Dracula. Hipp, hipp, hurra! En historie om artistiske bestrebelser og knuste drømmer med Stellan Skarsgård i hovedrollen. Help! En leksjon i amerikansk moral. Sorry, you must know my secret. Sex. Og mer komedie fra Lasse Åberg og Jon Skolmen i Selskapsreisen 2.
dødelig parasitt fra rommet. Finds a body, gets inside, uses it to move around. Hedden, dødelig inntrenger, Michael Keaton i på tynn is. Are you an addict, girl? You don't even know you got a problem. I want you out of here. Fine, throw me out of here! I'm out of here! En rasistisk politimann mottar hjertet fra sin verste fiende. But I didn't die! I was murdered! Get out! Go! Og han må opptre som Superman. Rambo. Rambo. I hjertetrøbbel. Live and let die. Hjertestansmusikk fra Guns N' Roses live fra Paris. Norges superstjerner AHA i en konsert fra deres verdensturné 1992. Pluss, Evander Holyfield forsvarer verdensmestertitlen i tungvekt mot Larry Holmes direkte fra Las Vegas i Knockout direkte. Og i juli på TV 1000 kommer... Ghosts. Neil Jordans vanvittige overnaturlige komedie High Spirits. En vill natt i et drabantbyhjem. What the hell going on here? I House Party. Men hvis du ikke rekker festen, len deg tilbake og nyt Genesis Live in Concert. Pluss at Baywatch er tilbake. Kommer snart på TV 1000. Han ganske rar, kanskje ikke sånn som momi. Du ganske feik, kanskje ikke sånn som momi. Han ganske dum, kanskje ikke sånn som de andre. Men de har blitt. Hei Kjæren, hei Kjæren, hei Kjæren, hei Kjæren. Han røyker hasj. Kanskje ikke som så tante. Hun tror på Gud. Kanskje ikke som så ingen av de andre. Kanskje ikke som så de andre.